I dag er Corvus verdensledende på maritime batterisystem. Vi masseproduserer de her på Midtun i Bergen og i Kanada. Setter nå opp fabrikk i USA og har et joint venture i Japan. Her ser vi AUV-ene våre som frakter produksjonsmateriale mellom produksjonscellene. Og vi utfører arbeidet i hver celle, og så frakter vi delproduktene rundt mellom cellene med disse AUV-ene. Du ser han plukke opp ei og ei celler og stable de sammen. På samme måte som du setter to dobbelt A-batteri i fjernkontrollen din. Du stabler to batteri inn i kontrollen. Det er det vi gjør i stor skala i denne cellen her. Corvus Energy ble til fordi vi trengte i marine og i skip andre løsninger for batteri og nå for brenselceller enn det som blir brukt på land. En viktig del av å løse energikrisen i hele verden er energieffektivisering. Maritim industri slipper ut ca. 3% av alt i hele verden. Med batteriene så tar vi litt av det, og med brenselcellene så tar vi enda mer av det. Så å få den 3% ned til null, det er jo det langsiktige målet. Ca. 50% av alle skip i hele verden som bruker batteri, enten hybrid eller fullelektrisk, går på Corvus batteri. Da er en enorm posisjon å ha for et norsk-kanadisk selskap. Corvus har som mål å være, og er i dag, den ledende leverandøren av bærekraftige nullutslippsløsninger til skip. Da skaper muligheter for Norge.